fortsetter med potenser. Og nå er det, nå kommer det også eksempler bare på, altså, la oss si vi har tre i andre da, gang tre i tredje. Da vet vi at, ja, en måte å løse det på, det er å si at det står jo nå tre ganger tre. Det er den. Ganger tre, ganger tre, ganger tre. Og hvis vi skal skrive det som svar, så blir det 9 ganger 9 ganger 3, altså 81 ganger 3, hva blir nå det? 243. Ja. 243. Men hvis vi skal skrive det, vi får lov til, la oss si oppgaven, det står at du kan skrive svaret som en potens. For ofte så blir jo dette som vanvittig lange regnestykker, dette her, også veldig høye tall, du får lov å skrive svaret som en potens. Da er det ikke verre enn at vi teller opp 1, 2, 3, 4, 5. Det må jo bli 3 i femte. Og da håper jeg at noen som klarer å se sammenhengen her. 3 i femte er nemlig 2 pluss 3. Det blir 5. Så du kan bare legge sammen potensene. Når du på den måten skal ha 4 i tredje, for eksempel, ganger 4 i andre, så blir det så enkelt, vil jeg si. Altså, regnestykket er i hvert fall enkelt. Det er kanskje vanskelig å huske på, men 4 i tredje ganger 4 i andre, da legger du sammen de eksponenttallene der. Den pluss den, det blir 4 i femte. 3 i åttende, ganger 3 i syvende, det blir 3 i femte. For det er, du kan si, her kunne du også ta 3 ganger 3 ganger 3, 8 ganger bortover, ikke sant? Og så 7 ganger, så bare legger sammen de andre tallene, da får du jo 15 tall til sammen. Så du ganger, ganger, det blir 3 i femtene. Du kan ikke enkelt eller utslikt, det er det bare for å... Bare for å få svaret sånn, ja. Så det er ikke et svar i regnet? Nei, det er ikke et tall, ikke sant? Så, men det, og da står det, regn ut og skriv svaret som potens. Ja, ja. Da er det dette vi er ute etter. Og sånn er det hele veien. Så kommer det fallgruver selvfølgelig, fordi at det er som med alle tall. 5 i sjette ganger 5 i tredje da. Det vet alle nå at det er 5 i niende. For det er lett å regne ut når vi bare vet at det er sånn der. Så kommer fallgruvene. Skal vi ramme de inn? For det er 5 i sjette pluss 5 i tredje. Det er, da stopper du opp. Da, da skal de legge sammen, da skal, er det ikke gangetegn lenger. Da er det 5 i sjette, da må du regne ut 5 i sjette. Og så må du regne ut 5 i tredje, og så må du få et svar. Er du med? Når den plussen kom på der, eller minus, eller hva som helst, da er det ikke et sånt regnestykke lenger, da må vi regne ut 5 i sjette. Var det noen som tok så høyt tall? Er det noen som har det i hodet? 5 i sjette. Ja, det er mulig å regne ut, det er ikke det, men det er litt heftig. Når jeg først har sagt det, så får jeg jo 15.625. Ja. Pluss 125, for 5 i tredje er 125. Og så videre, så regner man det sammen og får et svar. Ikke sant? 15.750. Så opps, opps, den der. Og hvordan er det så mye? Det ble så mye fordi 5 i sjette, når du ganger noe med seg selv, så blir det et vanlig høytal. 5 ganger 5 er 25. 25 ganger 5 er 25. Ja, stemmer. Ja. 125 ganger 5 blir veldig høytal. Ja. Så det blir veldig høyt når du begynner å multiplisere sånn. Den andre fallgruven, det er 3 i tredje. Ganger 4 i tredje. Hva skjer nå? Det blir jo
De heter like grunntall, og det, du snubler her, du kan ikke begynne å skrive, hva skal du skrive her da? Du har ikke ett grunntall, så her må du også regne ut. Her blir det jo, nei, 27, unnskyld. 27 ganger 4 i tredje. 16 ganger 4, ja, 2. Skal vi se, vi må sjekke det. Nei. Hæ? 16. Hæ? Åja, oh, selvfølgelig. 16, det er 64. Og så regner vi ut. Det er 91. Så det er en sånn fallgruve. Hun kan ikke bare begynne å legge sammen når hun har... Hvordan kom hun fra 91 der? Nei, unnskyld! Ja, da må du stoppe meg. Ja... 27 ganger 64. 1728. Takk. 1728. Bra, jeg begynte å legge sammen. Bra. Da vet vi de fallgruvene. Og, men selvfølgelig er det også sånn at vi kan jo ha 3 i femte da, delt på 3 i andre. Hva tror dere skjer da? Da tar vi bare 5 minus. Ja. Nå har vi hatt gange mellom de to grunntallene. Den gangen den, da legger vi sammen de eksponentene. Når det er deletegn, så må det jo bli mindre. Da er det ikke verre enn at vi tar 5 minus 2. Det blir altså 3 i tredje. 4 i syvende, delt på 4 i sjette. Da blir det 4 i første. Eller 4, for 4 i første, det er 4. Så det er alltid noe bare mindre? Du bare trekker fra. Når det er deletegn, så trekker du bare fra. Ja. Men går det sakte? Ja, det kan vi. Unnskyld. Går det alt for fort? Skal vi ha opp dette? Vil du... Nei, jeg har det. Du har det. Fint. Det er bra du stopper, Tim. Jeg skal forklare hvorfor det er sånn nå, for vi, da kan vi se det sånn tydelig hvorfor det er sånn. Men da gikk det i overstokk og stein, enig i det. Men jeg håper dere ser logikken i... Mens dere nå skal gjøre at når vi ganger noe sammen, så kan vi legge sammen eksponentene. Når vi deler grunntall på hverandre, så kan vi trekke fra eksponentene, for da blir tallet mindre. Heldigvis er det sånn. Og grunnen er ganske logisk. 3 ganger 3 ganger 3 ganger 3 ganger 3. Det er den der 3 i femte, delt på 3 ganger 3 ganger, nei, unnskyld, det var bare 2. Ja, nå har jeg satt opp det regnestykket der, det er satt opp her, 3 i femte delt på 3 i andre, da, forklaringen blir jo da at jeg stryker den, mot den, og den, mot den. 3 delt på 3 er 1, 3 delt på 3 er 1, og du ganger noe med 1, så blir det bare 1. Eller blir bare det tallet du har. 3 ganger 3 ganger 3, det er det samme som 3 i 5. Det er forklaringen på at det er sånn. At vi har lov til å trekke fra eksponentene. 5 minus 2, det blir 3, og det forklarer vi her. Selvfølgelig akkurat det samme her. 2, 4, 6, delt på 2, 3, 4, 6, delt på
Og så begynner vi med ett firetall. Ok. Den der? Ja, eller hvorfor du satt opp? Nei, jeg satt opp det regnestykket der nå. Satt jeg opp sånn. Fordi det deletegnet, det er det samme som en brøkstrek. Så jeg kan sette det opp sånn i stedet for. Jeg kan sette det opp, det kan godt stå sånn også. 4 i syvende, delt på 4 i sjette. Det er det samme regnestykket. Det var virkelig rart å spørre, for det, sånt vet ikke jeg dette hva dere spør om. Det deletegnet der, som nå ser veldig rart ut plutselig, det er det samme som brøkstrek. Vi har ikke noe annet tegn for ganger, det er bare ganger det. Men deletegnet kan vi skrive på 2 forskjellige måter. Vi kan skrive deletegn, eller delt på med brøkstrek. Og da er det at vi kan skrive opp alle tallene sånn, 7 firetall bortover, og så dele på 6 firetall under, da blir det 1 i overskudd over. For da stryker vi alle de andre, og så blir det 4 igjen til slutt. Det blir nesten noe tegnsprøk da. Ja, det blir det. Ja, egentlig gjør det det. Og det er lov å skrive litt sånn også. Og dette, det samme, det blir jo sånn her. Det blir 7 minus 6 siden det står brøkstrek. Og da har du, det blir 4 i første. Og det er 4. Jeg tror vi skal... Vi skal bare stoppe det der. Jeg skulle egentlig vise det helt enkelt, men det tar vi etterpå.